Hola amigos. Ja, hvis dere lurer på hva det som er bak meg, så det altså akvadukten i parken vår. Tatt i et sjeldent vær, heldigvis sjeldent vær. Det ikke ofte at det sånn her i Merida. I dag så har Endre meg gjort sånn som en pleie gjør. Vi filmet vær og lagt en værblokk. Så var Tour de France slutt, og så satt jeg ned der med telefonen og hadde ikke noe spesielt å gjøre på. Så jeg tok noen av VR-bildene og klippte de sammen til en video og lastet de opp til en side på Facebook. Og i løpet av den korte tiden som har gått, så har han fått 1,2, det vil si 1200 visninger. Og han er delt 52 ganger på den korte tiden. Så jeg tenkte jeg skulle dele den med dere her på videobloggkanalen min på YouTube. Og får han vel gjerne 4-5 visninger her. Alle måneder drar. Ha en riktig, riktig god dag. Ikke sånn som på bildet bak meg, som er fra akvaduktbaren i Merida.